hører at du lyver, linselusers. Det er ikke greit. Altså, er du helt sikker på at du vil lyve, linselusers? Ja, jeg er sikker. Vel, vi kan ikke ha det riktig på oss. Ja vel. Hva slags ulykke skal vi utsette deg for da? Vel, jeg vil ikke drukne, fordi det er bare skummelt. Jeg vil ikke falle langt ned. Jeg vil ikke bli skutt, jeg vil ikke bli knivstukket, jeg vil ikke bli liksom tatt av gift. Jeg vil ikke bli hengt. Kanskje drugs? NÅ! Husker du det med gode minnet vårt? Det har blitt tøft å drepe deg. Vel, gode minner? Gode minner. Ok, hvor skal jeg ned? Da har jeg lysbryt. Ok, hvor er det ikke jeg? Hvordan går det? Snart går jeg i klommen. Deilig da! Ja. Skrømmer jeg ikke denne på? Hvor brenner? Det er de som er publikum. Det er liksom...